Nå har vi den femte fingeren som er symbolet på det som vi har gått igjennom. Det er forsoning. Nei, det var faktisk det viktigste. Det er forsoningen, og grunnlaget er gjennom tommelen, som du forsto. Så har du forløsningen, du har friheten, du har frelse, og du har det siste punktet nå fred. Og dette er Det vi skal snakke om i dag, er fred. Så bare ta dette til deg fred. For freden, den er veldig viktig for oss. Den er kraftfull og fantastisk. Du skjønner at med en gang du tok imot Jesus, så fikk du oppleve fred. Det er vidunderlig. Det falne mennesket er alltid i krig. Men det som virkelig lever med Kristus, er i fred med Gud. Før vi ble frelst, så hadde vi ikke sånn krig i denne verden. Men når vi fikk Den hellige ånd inni oss, så opplevde vi en ny tid i livet vårt. Fred innvendig, men ofte en kamp på utsiden. Og da skal vi forstå. Hvorfor skjer det? 'For kjødet begjærer imot ånden', står det. Og ånden imot kjødet. De står hverandre imot. For at dere ikke skal gjøre det dere vil. Det står i Galaterne 5, vers 17. Og derfor skal du vite dette her. At når det blir virkelig en kampfull ting på utsida av deg, så er det fordi du har fått en ny ånd og ting Det står jo her at til og med kjødet står imot ånden, men kjødet har jo ingen makt og myndighet. Ta vare på freden. Og nå skal vi gå inn på hvordan freden er så viktig for oss at vi bevarer den indre fred og fyller oss opp med fred. Så vi opplever oss fredsfulle på innsiden til enhver tid, selv om det ikke langt fra alltid er fredfullt på utsiden. Kristus gjorde fred. Jesus gjorde fred ved sitt fullbrakte verk. Og det står i Kolossene 1, vers 20.: Og ved ham forlikte alle ting med seg selv da han gjorde fred ved blodet på hans kors. Ved ham, enten det som er på jorden, eller det som er i himmelen. Det var Kristus som gjorde fred mellom Gud og mennesket. Det vil si, med én gang vi tok imot Jesus som vår frelser, så ble det også fred mellom Gud og meg og deg. Og derfor denne freden er en fred som varer alltid. Og jeg kan aldri glemme den dagen jeg tok imot Jesus. For Jesus han la til rette også, det på korset, for at jeg skulle få fred med det himmelske. Jeg trenger ikke lenger ufred den veien heller. Jeg har fred med Gud fordi at jeg har tatt imot Jesus som min frelser. Og Jeg kan aldri glemme da jeg var 13 år gammel, så tok jeg imot Jesus. Og den freden som kom inn jeg tok imot ham, det kan jeg aldri glemme. Den har vart hele livet mitt så langt. Freden har vært med. Freden har vært med. Jeg fikk fred med Gud. Han ga meg fred. Og den freden er fordi med en gang vi kommer i forbindelse med den levende Gud, så har vi fred med Gud. Han trenger ikke å kalle på oss lenger da. Ikke sant? Han trenger ikke å kalle oss til frelse når vi allerede er frelst. Da er vi i fred med ham, og den ufreden som prøver å komme på utsiden, er annerledes ufred. Den er altså går fordi at kjødet reagerer, fordi vi har fått en ny liv gjennom Den hellige ånd som er i oss. Og Derfor er det så viktig å forstå at freden med Gud vil vare til evig tid når vi har tatt imot Ham. For vi er forlikt med himmelens Gud. Og Det står i Efesene 2, vers 14.: For Han er vår fred, Han som gjorde de to til ett kjød, eller til ett og brøt ned det gjerdet som skilte dem. Fiendskapet. Nok, ikke nok med bare å oppleve fred med Gud. Men vi får fred med hverandre, vi som blir forlikt. Vi som blir forlikt, likt, tak i Jesus. Vi får fred med hverandre også. Fordi den freden som vi har fått, gjør at vi kan ha fred med hverandre. Da blir vi ikke fiender lenger. Da blir vi fredfulle. Dere vet jo at i denne verden så prøver de å skrive ned avtaler, fred med hverandre. At nå skal vi ikke bruke våpen mot hverandre. Men det er ikke fred. Det holder ikke. Det detter ned. Men nå har vi fått en indre fred en indre fred. Så blir det totalt annerledes. Totalt annerledes. Da har vi fred med Gud, som sagt. Og da får vi fred med hverandre. Alle som har fred med Gud, får fred med hverandre. Og det står eh, i Sverige, så eh, Jeg vet ikke om du vet det, men eh, i Sverige så har de to ord for fred. De har to ord for fred. Det ene er ordet fred også. Men når de snakker om fred på den måten, så betyr det ytre fred. Det ordet som de har også som første ord, er 'ytre fred'. Men så har de et annet ord som heter 'frid'. Frid. Og det ordet betyr en sjelefred. En indre fred, altså. En mer indre fred. Så det er forskjell på selvfølgelig ytre fred og indre fred. Den ytre freden. Det er bare noe som kan være på utsiden, som er menneskelig, og som rett og slett ikke holder mål. Vi som har fått fred med Gud, er fordi vi har tatt oss imot ham. Da har vi fått en indre fred, og den viktigste av all fred er på innsiden. Og alle som har tatt imot Jesus, det er sagt, og som har fått den hellige Ånd, de opplever indre fred. Har ikke du opplevd indre fred, så har ikke du fått den hellige Ånd. Med en gang Den hellige ånd kommer inn, så får du indre fred. For du får fred med Gud, og den freden pga. Den hellige ånd vil holde deg i fred så lenge du lever på denne jord. En indre, indre fred. Og denne indre freden er så veldig viktig for oss å bruke. Vi må bruke den indre fred, for det er så mange ting som prøver på utsida å gjøre oss 'Ja, jeg er så sånn ufred. Ja, jeg er så vanskelig. Det er så vanskelig.' Mange opplever at Ufred kommer på utsida, men det skal ikke påvirke freden på innsida. Det skal ikke påvirke freden på innsida. Du skjønner at den indre fred er den fred som Gud har gitt deg. Hvordan skal du kunne holde oppe den indre fred midt oppi en uro på utsida? Da vil jeg bare si til deg Når du søker Jesus, og så kan du be Den hellige ånd, fyll opp freden i meg. Fyll opp! Fyll opp! Fyll meg opp, så jeg ikke lar meg ta av bekymringer, av både det ene og det andre. For Bibelens sier, 'Vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting' 'deres bønnevne komme frem for Gud' 'i lovprisning av bønn med takksigelse'. Med takksigelse. Og det andre er 'Og Guds fred, som overgår all forstand,' 'skal bevare både hjertet og tankene i Kristus Jesus'. Det vil si at freden på innsida må du alltid være, la være oppfylt i deg. Og hvordan kan freden være oppfylt i deg? Det er at du ikke glemmer den indre fred. Du må ikke glemme indre fred, for da blir du fullstendig ofte tatt av en uro som kommer på utsida, og som blir du så urolig at du klarer ikke å få fred. Men når du søker Jesus, så holder du oppe freden inni deg. Den som bevarer deg. Både hjertet og tankene. Og gjør at du tåler en ytre uro på grunn av indre fred. Og derfor trenger du å søke Ham. En indre fred er ikke følelse, men det er en person. Hvis vi går etter bare følelse som fred, så kobler vi oss veldig fort til vårt legem og alt dette her. Men en indre fred er en person. Hvem er en person? Det er Jesus Kristus. Som ga oss fred ved Den hellige ånd, som er lagt inni oss. Og det vil si at denne freden, den må du ta vare på, bruke, så du gjennom alt i dette livet har indre fred. Da er du sterk. Da er du sterk når du har indre fred. Til og med når du prøver å komme uroe opp i toppetasjen, i, i dine tanker og sånn. Når du søker Jesus, og søker Ham, så skal du bare be Ham å fylle opp. Det som du trenger Han vet hva du trenger. Så vil freden komme og bekymringene forsvinne. Det er så masse bekymringer. På grunn av det vi ser, skaper ofte bekymringer, men indre fred fjerner bekymringene. Og Derfor er det så viktig at du ber Jesus 'Jesus, fyll meg med din ånd, så freden flyter opp i meg igjen.' Den skal flyte opp også til sinnet. Innvendig har du alltid fred, men du må fylle deg opp så også freden kommer opp i tankene når du trenger det. Derfor er fokuseringa på Jesus helt avgjørende. Helt avgjørende for deg. Derfor glem ikke freden. La det få komme frem! Og det står faktisk at Jesus, han til og med, eller Kristus forkynte fred. Det står i Efesene to over 17- så står det, 'Han kom og forkynte evangeliet om fred' 'for at dere som var langt borte, og fred for dem som var nær ved'. Hva betyr dette? Han forkynte fred, for at ikke vi skal glemme freden. Han forkynte freden for at ikke vi skal glemme fred. For fred er med på altså å holde oss oppe i samfunnet med Herren. Og det holder oss også oppe igjennom alle uroligheter. Fred er noe vi trenger. Fred er noe vi trenger å være oppfylt av, som sagt. Jeg har opplevd så mye, dessverre, i denne verden, at folk blir så urolige. Og du kan være blant de som også blir veldig urolig når du ser på med bekymringer på hvor rart som skjer. Så blir du så bekymra at det gjør deg urolig. Noen blir nervøse og fryktsomme. På det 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 ser rundt seg. hvordan hvordan går går nå med med mine barn? Eller hvordan går det med den? Og hvordan går det med den? Og så er det så utrolig mye som prøver å gjøre oss urolig. Mange ting som er naturlig i våre tanker at vi blir urolige av. Men jeg bare har bare lyst til å si deg uansett hvilken opplevelse du har, hva du opplever, kan prøve å virkelig skape uro du har fred. Inn i deg. Og du må søke Jesus og fylle opp freden inni deg, så du kjenner at du tåler å komme gjennom alt på grunn av indre fred. Den indre freden. Det er det viktigste av alt, skjønner du. Den freden du har med Gud, bekrefter at han er med deg gjennom alt. Han har jo lovt å være med deg gjennom alt. Han har gitt løfter om å være med oss igjennom alle ting. Igjennom alle ting. Og dette vil jeg bare legge ned på deg. At når ikke du bruker det du har, så sliter vi med egen kraft igjen. At vi skal bruke egne på en måte, ting som vi har bare i oss selv, til å klare å komme gjennom ting. Da blir vi for svake, og da har vi så lett for å falle. Men når du har virkelig denne fokuset i deg, at du ser etter Herrens løsning Hva Han er i deg Da forstår du Å, Jesus, takk skal du ha. Midt oppi det hele i denne situasjonen så fikk jeg fred som var så sterk at jeg klarte å komme gjennom alt. Jeg klarte å komme gjennom alt. Fred er noe du må fylle deg opp med selv om du har det. Så må du fylle deg opp med det. Det skjer ved fokuseringa di og søke Jesus midt i alle livets situasjoner. Det står jo at vi skal søke Han og legge det til Han. Så Han kan gi oss det vi trenger, og fylle oss opp igjen slik vi trenger til. Så Jesus gikk rundt og forkynte fred for at vi ikke skulle glemme fred, og de som kom inn i det Å, dette var fred! Dette var fred. Dette er vidunderlig. Du må som sagt ikke føle at du har fred. Det er ikke følelser. Du har fått fred med Gud ut fra at Han er kommet inn. Han er også Jesus Kristus er freden din. Og Det står i 5.1 i Romebrevet, da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Ser du det? Du har fred i Ham. Freden er Han. Og derfor må du forstå at fred er ikke følelser. Fred er vår Herre og Mester Jesus Kristus, som er vår Frelser. Han er vår fred. Og Derfor må vi forstå 'Å, da har jeg virkelig Jesus inni meg!' Det har Han inni meg. Han er min fred! Han er mitt alt! Han er den jeg kan virkelig holde meg til i alle livets situasjoner. Og derfor er det så viktig for deg at denne freden som du har innvendig, må alltid være det du til og med forstår du har autoritet til å bruke i hver en situasjon. Det er viktig for deg. Så ikke du lar deg binde eller holde nede av, som sagt, det ene etter det andre som prøver å gjøre oss urolige. Urolige. For det er det som denne verden prøver å gjøre oss urolige. Men freden på innsida gir deg kraft og styrke å holde ut. Så Gud velsigne deg for det. Og en annen ting som er viktig her, da som jeg sa, det var at Guds fred den overgår din forstand. Den overgår din, din forstand. Det er ikke noe du må tenke ut, men det overgår din forstand. Kan jeg få fred midt oppi det, det hele her? Ja. Hvis du søker Ham og lar Ham fylle deg opp, så ikke la det være i forstanden din at du skal klare det, du skal tåle det, det skal gå, gå bra og slike ting. Nei, det er ikke slik du skal gjøre. Du skal forstå dette, at freden er mer enn enn som så enn forstanden. Den går over din forstand, og det gjør det gjør enda sterkere. En ting som også kommer frem i Det gamle testamentet, det er Jesaja. I det tredje kapittelet, vers 21, så står det Når du viker av til til høyre eller til venstre, skal dine ører høre et ord lyde bak deg. Dette veien går på den. En ting som jeg har opplevd i mitt liv, det er nemlig dette. Det er at freden hvordan kan jeg få bekrefta at jeg virkelig går Herrens vei, og at freden blir holdt oppe? Når jeg søker Jesus, så er det alltid fred i mitt indre. Og freden blir holdt oppe i mitt liv. Men jeg kjente at hvis jeg gjorde et feiltrinn, så blir jeg litt urolig. Og da skjønner jeg 'Jeg må søke Jesus' og sier jeg Nå gjorde jeg et feiltrinn. Det var ikke riktig, det jeg gjorde nå. Og så søker jeg han, og så får jeg tilbake freden igjen. Og så, Det er slik Herren hjelper oss. Han hjelper oss å holde oss i freden, og hvis vi viker i, i, i veien, at vi på en måte gjør noen feiltrinn, så skal ikke du leve på feiltrinnet. Men vi skal søke tilbake til Jesus, så blir freden holdt oppe i deg. For vi kan alle gjøre feiltrinn, for ingen av oss som mennesker er perfekte. Men vi kan oppleve Herren føre tilbake det som gjør at freden holder oss oppe igjen, gjennom alt. Men vi må la oss korrigere. Hvis vi føler oss urolige på et feiltrinn, så kan vi legge det fra oss. Ikke la oss fordømme. 'Nei, men jeg fortjener ikke da å få Guds hjelp.' Jo, bare fjern det fra deg, og søk Jesus igjen, og la Ham få fylle deg opp med fred, så du blir holdt oppe igjennom også det. Og få kjenne virkelig at freden er med deg igjennom alt. Igjennom alt. På tross av også et feiltrinn. Og en annen ting som du har fått som autoritet, jeg har bare lyst til å oppmuntre deg til Du kan gi fred. Siden du har fred sjøl, så kan du servere fred. Du kan servere fred. Det er så vidunderlig å kunne servere fred. Det er ikke bare vi som trenger fred. Vi kan servere fred. Vi kan servere fred. Og du kan gi fred der det ikke også er fred. Men du kan bare gi til dem som vil ta det imot. For Jesus sa dette til de disiplene også, at de skulle ut og gi fred også hjem. Og det står i Matteus 10 og vers 10-12.: Når dere kommer inn i et hus, så hils det med fred. Om da huset er det verdt, skal deres fred komme over det. Men om det ikke er det verdt, da skal freden vende tilbake til dere selv. De ble ført ut for å komme inn med fred i et hus. Og Jeg har lyst til å gi noen eksempler på det, så skal du få vite hvordan dette, dette kan virkelig være så godt å oppleve. Jeg reiste Den første tiden jeg var forkynner, så reiste jeg i Finnmark kontinuerlig. Og så kjente jeg virkelig det. Det var, veldig, det var en del ting som skjedde på grunn av at ja. Vi kan stå i forskjellige livskamper pga. at det er ting som ikke blir så veldig godt likt. Det var faktisk en god del folk som ble frelst, tok imot Jesus. Men så var det sånn, også larm rundt det. At vi ble litt sånn Ja, ble ikke likt fordi at vi følte mennesket til Jesus. Og det var litt uroligheter rundt omkring. Men så dro jeg til en av de som var i menigheten det var ei eldre dame. Hun var vel mellom 70 og 75 år. Jeg kom inn der og kan aldri glemme det jeg opplevde. der. Jeg kom rett inn i et frelsfullt hjem. Det var fullt av fred. Hun bodde der alene. Hun hadde mista mannen sin. Mannen var allerede død. Og de hadde levd sammen i tjenesten i mange mange år. Men hun, hun hadde istedenfor å falle ned i sorg og ligge nede miste mannen sin, så hadde hun begynt å søke Jesus voldsomt. Hun søkte Jesus gjennom alle ting som hun virkelig hadde lært seg. Og hele huset var jo fullt av fred. Og med en gang kom jeg kom inn der, alt var rolig. Og det var så herlig å sitte der i sammen med henne. Og vi ba i sammen, vi samtalte i sammen, vi sang i sammen. Og jeg opplever det så Ut fra den kampen jeg hadde stått i, alt var borte når jeg var inne og så. So, og var i det fredfulle huset. Det var helt vidunderlig. Og det lærte meg noe annet også. Det var at jeg kunne servere fred til andre også. Til andre også. Og det var veldig spesielt å få kjenne denne fantastiske freden. Fantastiske freden, som var altså, så vidt sånn hjelp også for meg. Så var det en gang Det var et eh, ekte Parer som sleit noe voldsomt med barnet sitt. Og de hadde ikke tatt imot Jesus. De hadde ikke det. Men de opplevde at huset var forferdelig urolig. De visste ikke hva det var for noe. De hadde kjøpt et hus, og de angra på det de hadde kjøpt huset, fordi det var så urolig der. Det var jo så urolig. Og barnet deres fikk jo ikke sove om natta engang, fordi at det var så Veldig urolig. Det var jo så urolig i huset. Og de visste ikke som sagt, hva det var. Og De spurte om hjelp her og de spurte om hjelp der, og ingenting skjedde. Men så ble jeg ringt opp en dag og så ble jeg spurt om kan du komme til dette huset. Vi har så urolig her. Vi har så urolig her. Det er så fryktelig vanskelig å være her. Og vi vet ikke om vi kan bo her lenger en gang, sånn som det er nå. Og så dro jeg dit, da. Og så viste det seg jeg kjente også Det var uro i det huset. Og Jeg bare snakka litt med dem om de visste hva det var for noe som hadde skjedd i huset. Så fortalte de ja, vi vet egentlig det. Det har vært masse ting her som har skjedd som ikke vi ikke visste om før vi kom hit. Her har det vært selvmord, her har det vært forskjellige ting. Og så Nesten så at det var kommet åndskrefter inn i huset. Som de da forsto, enda de ikke var frelst og slike ting. Så forsto de at det hadde skjedd noe pga. disse ting. Så sa de at ingen kunne hjelpe oss. Kan du be bort dette her og be for huset? Alt dette her? Og jeg gikk gjennom hele huset, og jeg ba ned fred gjennom Jesu blod. Og rensa hele huset for disse kreftene, som bare føyk av gårde. Og vet du hva som skjedde? Det ble fred i hele huset. Det ble fred i hele huset. Og etterpå så gikk jeg ned til hun som ikke var frelst der. og... Og en til. Så sa jeg eh, 'Hva opplevde du nå?' 'Nå er det jo fred her', sa hun. 'Nå er det jo fred her'. Og da sa jeg, 'Hvis du vil ta vare på freden, vil du ta vare på freden, så er det viktig at også du får oppleve fred på innsiden'. Denne freden som du kjenner nå, den kommer fra Gud. Og den freden kan du ta imot ved å ta imot Jesus som din frelser. Og vet du, hun tok imot Jesus. Tok imot Jesus. Og så fikk jeg beskjed etterpå. Så fikk også dattera sove så godt om natta fordi at nå var det fred i huset. Er ikke det fantastisk? Slik er det tingene vi får fra Jesus. Så kan vi servere det til andre, være en velsignelse for andre. Ikke bare kjenne på egen fred, heller, som hjelper oss gjennom alt for egen hånd, som vi trenger, men vi kan få lov til å være med å hjelpe andre og legge fred rundt andre mennesker, så de til og med kan forstå hvordan de kan ta imot freden på innsiden. Vi kan være fredgivende på en helt annen måte. Denne verden har det bare på sakspapirer. Vi har det i vårt indre, og vi kan servere det med kraft og styrke. For vi har fått denne freden ved Den hellige ånd, som bor i våre hjerter. Der er det vidunderlig myndighet vi har til å velsigne andre og gi andre hva de trenger til. Og denne freden som vi har fått del i sjøl, som kan vi også servere til andre. Det er en myndighet vi har fått, og forstå dette. Du som vet at du har fred på innsida Du kan fylle deg stadig opp med fred, men også gi freden til andre. Servere det til andre. Hvis det er uro i andres hus, f.eks. 'Ikke bare tenk på Nei, Jeg vil ikke være der.' Jeg vil ikke være sammen med de. Bare prøv å servere dem, for det sto nemlig her det. De som ikke vil ta det imot Da. Vil det vike fra det likevel? Men de som vil ta det imot, de kan du gi det til. Det er de som gratis vil ta det imot som en Guds gave. Og de vil oppleve at dette var virkelig, og da vil de også ta tak i det i sitt eget liv. Når de opplever virkeligheten, en virkelig fred, som ikke er bare avtale mellom mennesker, men det er faktisk en fred som er mellom deg og Gud. Og som vi har fått i oss for å kunne servere andre. Så Gud velsigne deg med sin fred. Og denne velsignelsen Han har velsignet deg med, skal du til og med velsigne andre med. Så la det virkelig få tak i alt det vi gjør, at vi lever på det Herren er i oss. Gud velsigne deg.